kan gå og fortsette å filme, så henter jeg bare Turid. Så kan... Hei. En, to, og... Hei. Hun skjønner det ikke helt. Gikk jo fort da, når du først så den. Det er litt nærmere av han da. Der borte. Jeg synes det er litt ekkelt, altså. Men det var visst godt. Takk er Ole leter etter flere røtter. Har du ikke filmet? Ja, ikke mer. Ja, men da kommer det. Det er sikkert best å gi opp i den blå. Eller opp i den her, tenker jeg, så den får... Renser bort bein og skalp.